Velkommen til denne filmen som skal handle om talestyrt skriving. Jeg heter Magnus Nord og dyslektiker, og i hele mitt liv har jeg ønsket meg en sekretær som kunne skrive ned det jeg sier. Og nå har vi endelig fått dette i tjenester som tale til tekst. Det du ser akkurat nå er stemmestyrt skriving i Google Dokumenter. Dessverre fikk jeg ikke til å spille inn både lyd på talestyrt skriving på min iPad og iPhone, samtidig som jeg spilte inn lyd på filmen. Det dere ser nå er en demoversjon av tilsvarende tjeneste fra Microsoft. Her er vi altså gått inn i diktering oppe i høyre hjørne og valgt bokmål. Dette vil slippes for det norske markedet i løpet av høsten 2019, og da vil vel transkriberingen være bedre enn det ser i dette tilfellet. Personlig så foretrekker jeg en kombinasjon av flere av disse tjenestene. Google sin tjeneste, den er bra, men den mangler automatisk punktum. Derimot så foretrekker jeg å lese inn via tjenesten til Siri på min mobiltelefon, mens jeg får det transkribert ned i online-versjonen av Word, der jeg automatisk kan rette opp eventuelle skrivefeil på skjermen min. Som du ser på skjermen min nå, så ser du at det er automatisk skriving, og det tar litt tid før det blir oppdatert. Et annet problem er også at man kun kan snakke i et minutt eller to før man igjen må trykke på denne knappen for redigering. Men jeg synes det er fordelaktig at jeg nå kan gå inn og rette eventuelle skrivefeil i dette dokumentet fortløpende. Det er en del ting å tenke på når man skal ha talestyrt skriving. For det første så lønner det seg å ha et relativt rolig rom. Og hvis du sitter på en datamaskin, så lønner det seg å ha en all-right mikrofon. Jo bedre kvalitet, jo bedre blir transkriberingen. Og så er jo dette en kjempefin måte for elevene å trene seg opp på stemmestyrt skriving. For man må jo selvfølgelig snakke klart og tydelig når man skal ha nedtranskribering. For meg som voksen dyslektiker så vil jeg si at dette med talestyrt skriving er det kanskje det viktigste for meg i hverdagen min sammen med en talesyntese. Men et spørsmål jeg ofte får fra foreldre til elever med lese- og skrivevansker eller lærere i grunnskolen og videregående, det er det lov å bruke slike hjelpemidler på eksamen? La oss se hva Utdanningsdirektoratet sier. Og her er en veiledning Utdanningsdirektoratet har laget i forhold til eksamen. Og slik jeg tolker denne websiden, så er dette noe som sier om eksamen. Det sier også noe hva det som er forventningen fra regjeringen i forhold til hva som skal være tilgjengelig i norsk skole av hjelpemidler. La oss titte. Vi går ned til forbered og ta eksamen. Og da går jeg inn på det som heter før eksamen. Hvis jeg går nå ned til tilrettelegging for elever med særskilte behov, så kan man da se hva UDIR skriver om dette. Og til min fryd så har det i 2019 kommet inn et punkt. Her står det, noen elever trenger at forholdene blir lagt til rette slik at de får vise kompetansen sin. Eksempel på dette er at elevene. Så står det en del ting, men legg merke til det siste punktet her.
for å bruke tale til tekstprogramvare. Og dette her gir hjemmel for at elevene skal kunne bruke dette verktøyet på prøver og eksamener, slik som jeg tolker denne veiledningen. Så er det selvfølgelig en utfordring i at de fleste av disse tjenestene, de trenger internettilkobling for å fungere. Så dette blir en tankevekker for en del av IT-avdelingene rundt omkring i landet, når de leser hva som skal tilrettelegges for eleven.